Kan jeg fortelle deg en hemmelighet? Jeg alltid syntes at landet deres vakkert og forstørrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept, og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Forut. Einlauf für jede Leiche. Du solltest das überprüfen. Greit. Det ser ikke bra ut. Verdammte motor! Keine Bewegungen! Alles ruhig im Moment! Hast du das auch gehört?
Ich bin noch da! Das ist viel früher, nicht wahr, Schatz? Der junge Mann sieht sich verdutzt an. Wieso früher? Sie denkt kurz nach und sagt: Oh, entschuldige, ich habe an jemand anderen gedacht. Ich schmeiß ihn weg. Der junge Mann zieht sich am Morgen an und beschwert sich bei seiner Frau, dass in seiner Hose zwei Löcher sind. Sie wirft einen Blick darauf und meint: Da steck mal die Beine durch. Hörst du was? Sieh nach, was da los ist. Was ist es? Der Mann sagt zum Pfarrer, das war eine ausgezeichnete Predigt, aber sie war nicht von ihm. Der Pfarrer fragt: Moment mal. Da draußen ist was. Aus.
was gehört. Du siehst besser mal nach, was es war. Wer zum Geier? Sieh nach, was es war. Hey, bist du in Ordnung da drüben? Und, Ärger? Ich will nichts übersehen. Das doch auch gehört haben. Gut, ab, ab, ja. Was könnte das gewesen sein? Und? Nichts zu berichten, Kamerad. Dette blir vanskeligere enn jeg trodde. Thank you.
mal was Neues. Må være her I nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det Jeg og du, vi nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet I deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. De kommer snart. Pass døra. Skynd deg! Det kommer noen. Det kommer flere. De må dra. Come on,
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Thank you.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer sikkert til noe. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Jeg har ikke styr! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du?